Klokka 9, og det mandag morgen. Skal jeg se hvor mange grader der Skal vi se. Det ikke mer enn 11,5 grad. Wow. Da det ganske tidlig da, på formiddagen. Men, eller morgenen er det vel egentlig. Fremdeles. Så det blir nok 12-13 grader i dag, kanskje. Det føles som om det kommer til å bli en kjempefin dag. Faktisk. Selv om det ikke var mer enn 11 grader, så er det tross alt bare 9 om morgenen. Hvis det blir 15 grader og sol, så sier ikke jeg nei takk.